Alright, så hei sammen folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så onsdag vi er tilbake på Zoon, og i episoden her så har jeg tegnet at vi skal skaffe oss litt mer ressurser. For noen, hvis dere ser det siste her, jeg kan gå og gi dere en liten tour gjennom hva slags ting jeg har på serveren. Her så bruker jeg å ha clay og litt sånn, og glass. Her bruker jeg å ha dirt og sand. Jeg skal egentlig ha sanden oppi her, at må oppi her sånn. Men det tar jeg etterpå. Her har jeg wood. Her har jeg litt av planting av trær og blomster. Ull. Jeg har mat. Jeg har frø, og så videre og så videre. Her har jeg bare random stuff. Det skal ikke være her, sammen med denne her. Det skal ikke være her. Her er det sortet litt bra. Det var en creeper som har eksplodert. Atose inne på serveren, så det er sikkert han som hjelper på å tulle litt annet, men vi kan gå og sjekke det etterpå. Skal vi se her nå da. Sånn, der og der. Men uansett, det vi skal gjøre er at vi skal få tak i mer ressurser i dagens episode, siden vi har nesten ingenting. Vi har 2 stacks med iron, vi har 6 iron, nei lapis, vi har 59 redstone, 12 coal og 46 gunpowder, og det er dessverre ikke nok. Har jeg 3 på den? Jeg har 3 på den, ok, herlig. Så det vi skal gjøre i dag, det er egentlig bare å finne mer ressurser. Jeg tror ikke at vi må ha sånne episoder noen gang også. Det er ikke alltid vi må gjøre alt det artigste, men kan være underholdende å se på at jeg går i mine og mine og sånn. Men det finner vi fort ut. Eller det finner jeg du fort ut. Skal vi se da, hvor er Atose egentlig? Nei, hvor er Starfilm egentlig? Hva i svarteste er jeg for noe? Hello, det er Starflame. Det er Starflame. Ok. Ok. Hva lager han lager fra meg? Han så meg. Han så meg. Ikke så mye at det var det. Ok, vi er på tull i denne med Toss og nei, med Starflame også. Kan vi si at Toss er litt annet? Ok, men uansett, en ting jeg må ta opp med dere, det var da det her som jeg hadde laget i forrige uke. Veldig mange dere kommenterte om at jeg var slem, og at jeg var kjefatt, og bestemte ting, og det her i deres territorium og sånn. Og folkens, det er feil. Vi er på Zoon, vi er en ganske sammenspillende gjeng, vi er da alle sammen kompiser. Jeg kjenner alle sammen Zoon veldig godt. Og vi er da kompiser, og vi vet selv hva som er greit og ikke greit. Så når det skilt helt rastet ut her, så er jeg ganske sikker på at Multiguru og Koltomuffin skal fikse opp det, eller skulle fikse opp det i alle fall, men ikke har gjort det enda. Og da kan jeg for eksempel gi en hjelpende hånd til dem med å hjelpe dem med det. Så ikke ta ting som jeg gjør frekt, for jeg er ikke en frekk person. Jeg vil ikke være en frekk person eller en hyggelig person. Jeg vil fokusere på å være mesteparten snill og sånn. Jeg vil ikke ødelegge for andre, og det står også i reglene at du ikke skal gjøre det. Så jeg hjelper dem bare. Det må dere forstå, og jeg har aldri kommet til å gjøre noe som jeg vet jeg ikke har fått lov til, eller ødelagt for eksempel. Skal vi se her nå, jeg skulle kanskje tette den, men det gjør vi ikke akkurat nå. Ok, så med noe sett, så da fikk dere bare en liten oppvekker på det. Altså, det kan være litt vanskelig å forstå egentlig for enkelte dere, men vi er en ganske sammenspillet gjeng i Zoon. Vi er alle sammen kompiser, og alle sammen som er med på større verden er kompiser, og vi skal alltid være kompiser, og du vet hva som er riktig, og hva som ikke er riktig, og hva som er fyll å gjøre, og hva som ikke er fyll å gjøre. Ok, så vi trenger egentlig all slags boks, jeg mener ores vi kan egentlig finne. Vi trenger coal, vi trenger alt sammen egentlig. Så jeg skal begynne øverst her og se om det er et eller annet artig greier inn her. Her er det kull allerede her nå, det er kjempebra. Kanskje ikke så veldig masse, men vi tar det her lel. Vi har fortune 3, og da kan vi gjøre om alt sammen til coal blocks anyways. Da går det mye fortere, og da sparer så mye plass. Da må vi få tatt crafting table, så det kan kanskje ikke være at det blir muligheten til. Og så, trenger vi selvfølgelig også en del med gravel. Vi trenger masse gravel faktisk, for at vi skal bruke gravel i veien vår, som vi skal ha. Og da er det egentlig bare å ta med kalt det her. Det ser ikke ut som det var så veldig mye gravel her. Vi fikk en god del flint, gjør vi. Så det er jo egentlig ganske supert da. Så da kan vi egentlig begi oss ned på å komme oss ned lenger i hula her.
Skal vi se, litt redd for at jeg kommer til å gå litt tom for mat, men det tror jeg går strålende. Ok, skal vi se nå, sånn, da gjør vi det. Så jeg tar med litt kull her, tar med all slags coal egentlig. Men det ores med det, tar med all slags ores som jeg kan finne. For at jeg vil ikke gjerne ha mangel på ting og sånn, ting og tang. Så vi må også begynne å sette opp farm, jeg vet at vi har en vetefarm, men jeg tenker egentlig at vi skulle ha noe under bakken, noe stort. Jeg tenkte egentlig at vi skulle ha liksom en sånn, sånn laboratorium med sånn testlab eller pakka. Testlab altså. Altså, lager sånn skikkelig farms og hele pakka og sånn, sjokkerer andre spillene på zonen, så det tror jeg kan bli ganske spennende og ganske underholdende. Vi får se, men det kommer vi oss tilbake til. Ok, skal vi se nå, vi får bare gi oss litt lenger ut her nå. Her tror jeg var ingenting, det var ingenting vet du, ingen verre ting. Her er i alle fall litt mer kull, så jeg må ta det. Ok, skal vi se nå. I dag så er det onsdag den 18. Det er onsdag den 18. For i morgen, altså torsdagen, så har jeg bursdag. Så hvis noen kunne huske på det og gratulert meg med dagen, så har det vært superartig og superkult om du i alle fall har husket på det. Det har betydd veldig masse for meg. Jeg skal sikkert også ha en liten bursdagsstream på fredagen, siden på torsdagen. Så blir jeg helt opptatt. Da skal jeg ut og spise sushi. Jeg skal øvelse kjøre. Masse. Siden da ble jeg 16 endelig. Ja, når vi ser inn her, så er jeg faktisk 15 år. Spørs litt på hvilken dato du kjører på. Hvis du kjører på onsdag, så er jeg fortsatt 15 år. Ja, det er litt rart å tenke på. Så neste gang du kjører meg, så er jeg 16 år. Det er litt sånn weird å tenke på. Sånn er, ok, skal du eksplore eller ikke? Da tar jeg det. Ok, skal skjønne, nå begir vi oss langt ned altså. Det som er problemet her er at vi kommer oss ikke opp igjen hvis det ikke er noe her. Og det er det selvfølgelig ikke. Typisk sånn her caves altså, det er typisk. Ok, nei, men så har vi fant litt jern. Det er jo strålende at vi fant litt mer kull her også. Vi begynner å få masse kull nå altså, det er supert. Altså jeg tror jeg skal ta med absolutt alt av kull det jeg finner. Jeg skal ta med alt sammen for at jeg ender med jern nå. Supert. Skal vi komme oss litt mer her i dybden nå? Nå går, drar vi lenger ned, skal se om det er sånn. Her er det for silfish også, så her er silfish. Det kan jeg ødelegge med hånda til og med. Kan jeg legge sten med hånda? Nice. Sorry boys. Sorry boys. Kan vi se her nå, jeg bare går forbi det kullet her akkurat nå gjør jeg. Skal bare se hva som er lenger ned her, eller lenger inn i hula. Forhåpentligvis er et eller annet sprøtt, eller et eller annet crazy. Krisi full. Følte vi også gull også. Det er bra. Følte også gull. Våkner opp med gull i morgenstunden eller sånn. Husker ikke hva det er å uttrykke meg. Men vet du, det er en ting som jeg virkelig ser, at denne hula, denne er dritsvær. Altså denne, jeg tror jeg har vært den største hula noen gang vært borti. Og her går vi, ok, ja greit. Her beveger vi oss nedover. Må vi være veldig, veldig forsiktig at vi ikke er noen mobs eller sånn der. For her... Hvorfor en opp ned? Vel litt da, skal vi se nå. View settings. Quality, er det kanskje ikke? Random, smooth, custom, fonts, performance, other, bra, animation, nei ikke, details. Ok, fancy on. Skal vi se, er det alternativ blocks, eller? Jeg tror ikke det, hvis det skjer her noe sånn. Så der, sånn. Jeg har ingen anelse. Ja, men uansett, jeg finner det der ut senere. Jeg er ikke akkurat nå. Trenger ikke hjelp på å fikse folk, som er det jeg skulle se. Ok. Trenger ikke å gjøre det. Går vi videre også. Blir det bortover, skal vi se om det er et eller annet noe artig inne her. Kanskje det er... emeralds! Ohohoi! Og hvis jeg har svært lite lyst til å miste emeralds nå. Jeg fører sånn her. Og så får vi fire stykker igjen, 1-0. Dæven, det er sykt. Det er sykt. Og vi kommer oss litt lenger inn til den andre emerald åren som var her også. Skal vi se nå, der. Hører også noen ting som er i vannet her. Og vi har 7 stykker av 2 år. 7 emeralds av 2 års. Det
må jeg virkelig si er ganske sick og utrolig. 7 stykker av 2 stykker. Det er helt sinnssykt. Ok, da beveger vi oss i hvert fall videre. Her var det massevis av jern. Åh, yes da! Ja, vi fant diamanter. Yes, woohoo! Vi fant diamanter. Alright, det er supert. Det er supert, vi fant diamanter. Ah, yeah, vi fant diamanter. Skal vi se da, da fant vi så mange diamanter. Det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 stykker. Kan vi ta hjernen som her også? Ok, så da må vi telle her nå. Vi skal telle hvor mange år sted, skal vi telle hvor mange diamanter vi finner av det her. Kan ikke granite, granite. Ok, av 1, 2, 3, 4, 5, 6 av 6 diamantblocks, så får vi 18 stykker. Vi doblet det, pluss 6 stykker det. Det er ganske sykt. Det er veldig sykt. Vi doblet det, pluss vi fikk 6 det. Det. Vi nesten tredoblet det. Det er helt sinnssykt. Når du får sånn 3, så tredobler du nesten diamanter. Eller ores. Og det er supert. Det er kult. Ok, så det er kanskje ikke noe mer hokus pokus inne her. Litt annet med redstone kan ikke skade. Tror jeg egentlig dropper litt annet kul akkurat nå, siden vi har jo nesten 9 stacks med gull, og det er jo drit enkelt å finne. Så det. Skal vi se her nå. Sånn. Vi gir oss litt lenger inn her også. Der vet du, finner vi litt mer iron. Mer her kanskje. Og her fant vi faktisk en spider spawner. Aha, en spider spawner her da. Ok. Det er spennende det. Her fant vi en del brød. Her fant vi name tags, gunpowder, iron ingot. Masse ting som vi ikke trenger egentlig. Nå tar vi med det. Tenk i bucket, trenger ikke det. Så fant vi der. Gitt, så ødelegger jeg den her. Trenger ikke den her lenger. Skal ta med alle de mosse stone, for at det er superfine blokks til å bygge vi av. Alright, skal vi se her nå. Da begynner vi å få en del resources. Det er supert. Det er noe sånn zombie bak meg her også. Som er bare 360 no scope. Wow, my god. Og da har vi fått ut av det, så det er jo dritstilig at vi fant en spider spawner også. Det er jo dritkult. Den caven her har alt den her, tror jeg. Den har nesten alt den her. Og nå hører jeg faktisk en del zombies. Kanskje vi er så heldige å finne tak i en zombiespawner også. Sier ikke nei til det. Det var i alle fall veldig mange... Oi, shit. Her er creepers i huvudheden. Her var mange, veldig mange creepers faktisk. Her var det veldig mange creepers. Og litt mer... Iron, supert. Litt enig med lapis. Ok, litt med skelettens hva her også. Finner creeper inne her i det mørke hula her. Og den skeletten. Ingenting mer annet. Ok, den her tror jeg faktisk er en av de beste. Tror faktisk det her er en av de beste hulene i Minecraft, ass. Den her var virkelig bra. Minecrafts beste hule. Må begynne å spise litt mat her også, for nå ser jeg at det er veldig lav mat. Det ser jeg da. Og her ser jeg mosstone. Her ser jeg mosstone. Vi fant enda en spawner. Enda en spawner. Dette er virkelig Minecrafts beste hule. Dette tror jeg er skeletten nå. Sånn her koordinatene må jeg skrive opp. Det er skeletten spawner også. Det er skrittens måneder, altså den koordinaten her må jeg nesten skrive opp, altså. Her må jeg rett og slett skrive opp koordinaten her. Men søren da. Slutt med det da. Vet du, jeg må faktisk skrive ned koordinaten der, ja. Når det er så bra at du må virkelig skrive ned koordinaten, da vet du, da. Det jeg kan gjøre, jeg tror jeg tar og så tar og tar en skrittskjort der, ja. Sånn. Så skriver jeg skeleton spawner i chatten her. Ser jeg bildet. Sånn. Og da vet jeg i hvert fall hvor det er. Ok, hello people. Er det her er party? Er det her er party? Skikkelig skelettløst, ass. Oi. Helsikke. Helgoland.
Kan vi se hva vi trenger, ikke trenger nå. Vi trenger arrows, skal vi ta med oss horse armor her. Trenger ikke det. Ta med saddle, kan vi ta med. Enda på trenger vi ikke. Ta med saddle av det. Her er så greit å finne, men det er ikke cobblestone i hvert fall. Eller vet du, det her med iron horse armor, vet du, jeg har lyst til å ta det med. Jeg har veldig lyst til å ta det med. Jeg tror vi dropper et. Nei. Jeg har lyst på å ha med alt sammen, da. Ta med ikke, ta unngå vannbøtta, det trenger vi ikke. Og så tar vi kliden og gjør vi. Ja, vi gjør det. Vi gjør det. Skal vi se om en gang vi kommer oss opp her nå, så tenkte jeg å avslutte på zonen her. Jeg må bare vite hvor vi er på mappen her. Veldig litt å finne tilbake, og det er det. Men det var jo så forferdelig langt oppå. Jeg tror faktisk jeg er på toppen av et stort fjell, da. Tror faktisk vi er på toppen av et stort fjell. Skal vi se her da. Er vi så langt opp, altså? Nå synes jeg vi er langt opp, ass. Nå synes jeg vi er virkelig langt opp. Nå må vi begynne å komme oss på slutten her. Herregud, er så langt opp. Sånn seriøst, er så langt opp. Nå da, der da, såpass. På toppen av og her er snø og greier også. Skal vi se, jeg skal ikke ta med. Det er dirt. Det var skikkelig dirty. Vi er faktisk på toppen av fjell, altså. Vi er da. Nei, folkens, jeg må si tusen hjertelig takk for å stå på episoden her. Det har vært superhørt å spille mer zonen, så jeg håper virkelig at du liker zonen. Jeg digger zonen. Så du får ta oss og kommentere, så får du ta oss og legge en tommel opp. Du får ta oss og abonner. Snakkes i morgen med en splittet ny video. Mitt navn er Norvin. Ha det bra.